Du, hvordan zoomer jeg ut med dette greiene her? Zoomer ut? Ja. Jeg tror det helt ut som det. Ja, det helt ut som det. Du, hvordan tenker du om at du lærer å pakke TV nå? Blir ikke det god stemning? Det veldig greit, liksom. Ja. Det blir veldig relevant i din fallskjermkarriere, gjør du ikke det? Ja, og så er det litt med at det er viktig å pakke den skal hoppe, da. Ja, for du skal hoppe det, vet du? Ja. Ja. Og det er helt godt. Ja, det er jo freefly sikkert, så det må jo gå bra. Ja. Du freefly er jo så bra. Ja. Det som er så greit når du har magereserve, er at da må du liksom sitte rett opp. Mm-hmm. Når du er i sitten, så backtracker du liksom ikke over hele jævla horisonten. Det er ikke greit. Det tenker jo jeg er fint. Nå vet jo ikke jeg om du downsizer eller upsizer. Det har fått en liten upsizing her, tror jeg. Tror du det? Ja. Jeg vet ikke hvor mange... Du vet, de måler jo ikke disse skjermene i kvadratfot, de måler de i diameter. Åja. Ja. Jeg vet ikke hvor mange diameter det er, men du er jo en reser på matte. Det er jo bare ganger med pi og... Great success! Fint! Så her skal vi da ha strikker og strikke det opp. Det var sinnssykt lange liner. Ja. Det må til det, vet du. Det er viktig å dobbeltstrikke, Simon. Da får du ikke så harde åpninger. Ah. Ja, de sier det. Greit. Ja. Det virker egentlig jævlig genialt med sånn sliv. Ja. Faen, hva det står her? Det står... Pioneer Sport Launching Sleeve by Pioneer Parachute Company. Det skulle vi faen fått på elevutstyret. Det hadde vært Gustav. Hva tenker du, Simon? Jævlig god idé. Jævlig god idé. Mata pølso inn i selertøyet. Sånn. Hvor er det faen? Sånn. Må det bare være sånn? Mhm. Får du essa? Seems legit, den der blue channel. Ja, det er faktisk legit. Jeg tror, bare nesten, der ja. Ikke der. Oi, så. Jævla pinnig. Åh, fint det. High five. Det er bare to igjen. Skal vi vise hvordan de pakket på noten der? Eller, det er sikkert ikke sånn du går det. Men sånn antall at de går det. Få deg inn! Skal du ta de to siste pinnene, Simon? Jeg er helt ødelagt. Ja, jeg kan gjøre det. Åh, oh, fuck! Åh! Åh!
Få han inn, Simon. Don't let it escape. Den lyden der. Åh. Men se, de har hatt det problemet der før. Ser du det? Ja. Det tror jeg har skjedd mer enn en gang. Åh, satan. Det var bare så vidt det. Dette er så bra. Jeg liker det så godt. Se om han kommer da. Kommer han? Ja. Gjør han det? Hey, we have penetration. Jævlig bra. Du, vi skulle starte med de øverste, vet du. Ser du det nå? Det sliter, vet du, å få han uten å... Det går greit. Det går akkurat. Det går greit. Nei! Ok, vi får den inn. Vi klarer det. Ja. Vi tar det derfra nå. Det er bra uansett. Ja, ok. Vi lærte det da. Ja. Vi må starte her og gå bakover, kanskje. Eller... Gjettene. Nå er det siste pinnen som skal gi. Hashtag base rig. Hashtag base rig. Ja, det blir bra base rig. Fy faen, så rutt vi ble på dette nå. Det var jo dritlett å lukke. Nice. Få han inn i det. Fyne! Heilige greier. Fy faen, for en smooth pack job. Den der var jo slitt klumpet en gang. Så jeg og deg kunne dratt tilbake til 50-tallet og blitt pakket, liksom. Det tenker jeg også. Det er liksom planen min nå. Ja, det tenker jeg. Tidsmaskin. Time machine next. Se på det. Pakker en time machine. SVSK. Nummer 592, fordi vi hadde jævlig mange rigger back in the day, sikkert. Tror du ikke det? Tror du ikke vi hadde nesten 600 rigger før? Veldig mulig. Ja. 600 lever, sant? Ja, må jo ha det. Sånn er du støffer inn, ja. Jeg ser metodikken, ja. For da er det friplei, sikkert. Ja. Da er det friplei, sikkert. Den må du lukke. Sånn. Ellers pop. Det er ikke friplass, sikkert. Du kan ikke kava rundt med den jævlen der uten å ha den knappen der lukket. Fine. Også der, ja. Også disse på siden også. Går... Det er sånne hepper, det er sikkert for at det skal bli tightere. Det er for å gjøre meg frifleis, sikkert. Ja, det er nok det. Mm-hmm. Fordi at da blir det teipere. Nice. Jeg aner ikke. Det må vel være for at klaffene skal sprette opp fortere når du... Ja, det er det. ...trekker ripcord. Ja, ok. Ser for meg det, altså. Fy søren. Ta og smell den på deg nå. Se der, ja. Lett og roe. Du, håndtaket har dropt ut. Oi, shit. Oi, easy. Vent da. Easy. Få han opp på skulderen, så. Ok. Støffer inn her. Han må feste brysttroppen først, vet du. Ellers sitter ikke seltøyet korrekt. Det er viktig. Følg meg jævlig trygg med den greiene. Nei, det så jævla bra ut. Nice. Du kan til og med ha tandemelever, fordi at hvis du driter i reserven da, ja. Så kan du ha tandemelever foran deg, så riktig. Du har det, ja, det... Nice. Ja. God deal, liksom. Ja, ja. Snurr rundt. Få se på det der greiene da. Er det ikke det? Alt. Det tenker jeg. Jeg hadde flyttet da. Men det er sånne vinger du har på siden da. Det er sånne vinger. Ja, men du har sånne vinger da på... Ja, ta så... På begge sider da. Ja. Nice. Ta så... Ja. Det er litt sånn starten på wingsuit. Ok, Simon, nå skal du trekke skjermen, liksom. Ja. Klar, ferdig, gå. Nei, det er ikke så mye. Jo. Du må jo det. Ey! Nei, faen, nå datt alt ut. Nei! All den pakkingen, fordi alle vet noe som gjør det. Vi gjør det. Fine. Good job.